Mats har ordnet nå. Det en veldig jeg vil si det veldig spesiell Mercedes AMG GT er det vel? Jeg husker ikke, jeg får sikkert litt mer konkret informasjon når jeg kommer til en grønn farge. Den helt fantastisk fin, den så pervers. Jeg spurte også Mats sist da på Oslo Motorshow om vi skulle mekke noe sammen, og han var sykt gira på det. Han spurte også meg selv om jeg var gira på å lage noe sammen en gang, og i dag har denne muligheten her kommet. Så nå skal vi inn til Skøyen der vi skal møte Mats, og så skal vi ta en runde i den flotte Mercedesen. Jeg gleder meg veldig til å sjekke den ut. Fy faen. God dagen. Kanskje du skal legge fra deg den kofferten først? Jeg tror det smart. Fy faen, sjekk inn i her da. Ja, det ganske drøyt. Det et flaggskip. Åh, sjekk her da. Du, det jo du som sa det sist vi møtes. Takk for sist forresten. Ja. Du sa det hadde vært gøy, og den så feite, den burde jeg få sitte på en tur i. Og det har vi da klart å få til. Og jeg kjenner du blir nervøs nesten av å kjøre det, for det så brutalt, og det finnes jo ikke lagd for norske veier. Det tidenes kraftigste Mercedes-modell. Og Og satan! Helt drøtt. For å si det sånn, det er ikke alle som klarer å ta meg, men den der tok meg faktisk! Og nå har vi mer å gå på her, altså. Det så åh, jævlig! Sinnssyk gassrespons. Hæ? Kødden og gatt, jeg vant til sprek i bilen, men det var litt takk. Ja, Fann, du merker at bilen løfter seg bare. Ja, og nå står den i Sport Plus, så da jo til og med demperne på sitt aller stiveste enda, så bare reiser bilen over bakkehjulet. Å, fy faen! Så nei, dette blir du aldri vant med. Så tusen takk for at du inviterte, for da fikk jeg muligheten å prøve den en gang til. Stemmer det, du lagde en sånn reportasje på den? Ja, jeg testet den jo egentlig tidligere i vinter, så dette andre gang jeg låner bilen, og det igjen tusen hjertelig takk. Og det som litt kult med den her, at det tatt i bruk ekte Formel 1-teknologi. AMG har dratt til Formel 1-teamet i England, og så har de lånt batterideler, elmotor og så videre, så det en ladbar hybrid for ytelsen og ikke noe annet. Forbruket kan du bare drite i, for det ikke vanskelig. Nei, på en sånn bil som det så... Så, nei, det helt vilt. V8 foran, 639 hester, pluss da en elmotor som koblet rett på bakakslingen, så vi snakker 843 hester. Nesten 1500 newton. Det litt sykt hvordan jeg klarte å lage det sammen. Ja. Oi! Du blir så kastet bak det setet her. Ja, det er bra vi har bøttestoler, for å si det sånn. Nei, det her helt vild. Jeg husker fra jeg var liten så hadde jeg en sånn app som telte ned til juleferier og sånt. Jeg var så langt unna å sette på den til i dag. Dette sånn, hva heter det? Days Until heter det den? Ja, ja. Bordet det i begynnelsen i Brom, så hadde jeg alltid app, og så telte jeg ned til de grommeste bilene, for dette så stort. Ja, det her faktisk helt sykt. Du kjenner du kjører med litt ekstra puls i en sånn bil, for det er så mye på spill. Ja, det helt sant. Jeg overrasker faktisk hvor bra du satt til å være, med takk på den der så flat designet, eller sånn. Ja. Veldig sånn kurva sånn. De har brukt noen timer på å utvikle den her. Ja, det er det som litt gøy jo, at de har ikke bare tatt en vanlig GT63S, men de har gjort ganske mange grep for å få den til å kjøre så bra som man vil. Ja, den her fantastisk, ass. Og så synes jeg de har vært gode på lyd, selv om det har kommet noen sånne kjipe EU-krav som gjør at ingen får lov til å lage lyd lenger, så har AMG klart å utnytte det ganske godt. Jeg hører det. Så jeg spurte faktisk Mercedes Norge, hva det man driver med her? Det ingen som skjønner noen ting, for det låter ganske bra. Helvete! Så hører du turboene plystrer. Ja, ja. Det høres nesten som om de bor under later under. Fortsett å ha det, høre motoren og høre bilen jobbe, liksom. Ja, det er det som er. Det er litt sånn back to basic, og det er klart det hjelper veldig mye med en V8 og annet. Det gjør det, den lyden. Det litt av identiteten til AMG også. Men hvordan er det å sitte på? Det er jo ikke de. Det er ikke den romfleksegruppen. Jeg sitter helt greit faktisk. Ja. Nå er jeg vant til å sitte mye rart da. Hvordan er denne bilen sånn, i forhold til nettopp det? Du har sittet på i ganske mye grunn til. Hvordan opplever du denne? Mercedes har alltid vært så elegant. Ja. De har den der komforten at det skal være elegant og skal være litt sånn... Sånn som alltid Mercedes har vært da. Ja. Men en gang du begynner å trå på gassen, da blir det helt annet. Ja. Det det jeg synes du beskriver litt godt, for jeg mener dette her er veldig sånn... Den kombinerer eleganse og råskap. Da. Ja. Det er elegant råskap. Så har du et så sjukt båndtrag. Jeg håper å se det som børspillere. Fort fram, og så behagelig hjem. Ja, ja. Jeg tror det ender 0-200 på 10 sekunder. Å, helvete.
0-100 da? 2,9. Nei. På Mercedes, de ganske konservative, så det mange som har målt den kjappere også. Åh, satan! 2,7 ligger nå. Det liksom ingenting, det med en gang du tror på gassen fra 0, så det bare 100. Det det som så rått, for den elmotoren gir jo kreftene konstant. Hele av nesten 1500 newton, så han spinner jo. Uansett hastighet, så spinner han jo på tørre asfalt, med 4-7. Det drøyt. Ja, det det helt... Det bare Mercedes har gjort det. Det igjen tyskere på bærtur. Neida. Nei, tysker laget mye bra. Det helt sjukt. Jeg veldig glad i alle de tre tyske, både BMW og Audi og Mercedes. Ja. Så har de vært sin der. Kjører en grom M8, er det ikke det? Skal vi prøve å yte nå, det? Jo, det M8, det der. Det det, det jo faktisk det nærmeste vi kommer konkurrent til. Nei, det litt gøy, da! Ikke noe du har funnet på nå. Ja, da vipser jeg deg for det. Det faktisk M8 Grand Coupe. Det den nærmeste konkurrenten du får. What? Så tilfeldig? Men den har jo, så vidt jeg husker, 625 hester. Vi har 843. Så... Ja, totalt med elmotoren, ja. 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 Han skal inn der, ja. Ja. Vi kunne ha fulgt dette. Skal vi gjøre det? Jeg kan snu. Det frister. Ja, da gjør vi det. Her er det utrolig hyggelig på sommeren. Sjøflyhavna, veldig bra mat. Og bare velstand. Selv om, hva da sto den i Sport Plus nå? Ja, men jeg har satt demperne litt mykere. Ok, jeg skulle til å si, jeg synes det var... Litt mykt å være den modusen, men likevel ha en elegant... Ja, den faktisk ganske... Men du har jo med deg 3 tonn bagasje, da. Så er det jo en limit, så du får bare rusen på 4000. Det det som er så fint med biler, at det jo et kunstverk også. Så du kan jo bare, ofte hvis jeg har en sånn bil på lån og har den hjemme, så bare setter jeg meg ute med et glass cola, og så bare ser på. Det veldig kult hvordan de har egentlig designet laget den her. Ja, det jeg synes ekstra fett er at vi har, dette er jo tilbake til 50-tallet, hvor grillene nesten gikk litt innover igjen. Ja, stemmer. Og det gjør at du får den ekstremt aggressive fronten. Og så vet jeg at designet sånn, utover det, så er det veldig delte meninger da. Jeg synes jo den er dritfett. Ja, jeg også. Mens Mikkel Kristiansen i Broiler, han hater den jo. Nei! Han synes det ser litt sånn såpaktig ut. Såpe! Det som ikke ser bra ut, det er at ladeluka henger der. Ikke bra. Litt sånn rart sted å putte en... Ja, ja ok. Og det som kjennetegner at det er en e-performance, det er jo at den har rød bakgrunn i logoen sin, som det eneste kjennemerket han har, pluss ladeduka. Jeg digger den bakdelen faktisk. Se litt sånn hvor brei han er. Ja, den er ekstremt brei. Og fargen da. Olivengrønn metallisk. Olivengrønn, ja. Det er så tøft. Keramiske bremser, det er standard. Du får jo de andre utgangene som ikke er e-performance, har jo vanlige stålbremser, men dette er keramisk. Og det skjønner du da, når du har over 840 hester tilgjengelig. Sjekk kaliper da. Du ser det bare er ikke spart på noen ting. Så svære hjul da. Du må filme inni, det er ganske trivelig i baksetet. Det var ikke så gærent det, selv om jeg sitter langt bak, men jeg må faktisk... Så må du ikke filme den plakaten, for den viser jo mye bilkost. Satan! Jeg tror det er den dyreste bilen jeg sitter på med til nå, faktisk. Ja, er... Dyreste jeg har kjørt er 2 millioner. Nei, den er brutal, og så er det på en måte det jeg sa, at det er en råta, så du kan kjøre den på banen samtidig som du har plass til familien på 4 og litt bagasje. Du har liksom alt i ett, da. Ja, det eneste minuset som du kanskje har opplevd litt allerede, hvis du pusher litt hardt i svingene, så kjenner du at den er litt tung, da. Ja. Den veier jo mer enn utgaven med bare V8. Jeg skal innrømme at hvis jeg noen gang hadde hatt råd til å kjøpe en sånn her bil, da hadde jeg kjøpt den uten hybridsystemet. Og så klart bare med 640. Du får under vekten også? Ja. Ja, ikke sant. Selv om det er litt kitten her, men sånn er det når vi filmer i mars, da. Ja, det er sånn sett en dumt. Kanskje det er en grunn til å møtes enda en gang. Nei, nå begynner den igjen. Nå er det noen sommer. Nå begynte jeg å snakke om å være med på Gol også. Jeg bare, nei, nå må du...
Nei, Gol har ikke vært med på en gang. Altså, jeg har vært på Gol, men ikke vært på... Har det vært Golsfjellet, eller? Ja. Ja, jeg har ikke vært det enda. Du må ikke dra dit, for da blir du bitt av basillen. Det er jeg har sett nok av hva du har lagt ut, hva som er der oppe. Jeg bare sånn, hva? Men det som er kult der, jeg synes jo nesten det morsomst å kjøre galle helt vanlige biler. Jeg kjørte en Volvo 240 der en gang. Nei, så gøy! Og en gammel Mercedes sekk, 560 sekk med V8-er og Lappipig. Det er jo helt fantastisk. Og det som er når du har sånne biler, det er så dyrt, så du tør jo ikke å kjøre dette her. Nei, det er noe med det. Kjøper du deg en dyr bil, så tør du liksom ikke å gutse så hardt. Altså, for eksempel en gammel 240, altså, det er lett å fikse, ikke sant? Ja. Det er litt forskjell. Her er jo... Så er det også interiøret, da. Ja. Det som er kult her, er jo at disse touch-knappene på siden her i midtkonsolen, ja. De er jo formet som en V. V8-er, akkurat som... Ja, se der, ja. Det har jo fire knapper på hver side. Og så synes jeg det er kult at Mercedes har begynt med matt karbon. Jeg synes det ser enda litt mer sånn eksklusivt ut. Og så er hele på sin instrumentet digitalt. Ja. Alt er der. Du kjenner jo faktisk mye igjen fra E-klasse da. Bestemora mi hadde vært med, så hadde hun trodd hun tatt i en taxi. Nei, det er det Mercedes-preget da. Ja. Med bøttesetter. Ja. Men dem er ikke så gærne, liksom, så de setene der. Ja, altså, jeg elsker dem. Jeg synes så nå har du enda mer å gå på siden. Du kan jo omtrent få ribbeinsbrudd hvis du drar på ordentlig. Men du trenger det når du skal kjøre hardt på banen og virkelig få G-krefter. Nå får vi ikke så mye av det med vinterhjul. Det er veldig mye kupp. Han drar jo fortsatt bra til å ha den type dekk, da. Ja. Men jeg kan tenke, ja, sommerdekk er noe helt annet. Ja. Nå skulle vi bare ha to campingstoler, satt oss ned og bare nyte denne vårsola og det smykket av en bil. Ta sånn jule med Erna. Ja. Hva var det igjen? Var det ikke urusen et eller annet? Jo. Du bare satt der og snakket. Det var... Og så Erna urusen har fått devilatter. Det var det beste, altså. Og så sa hun, nå kommer det en hemmelighet, det er ingen som har visst det, ikke så stort, men hun har et sitat som har gått viralt. Når hun ruser den urusen, så sier hun, det var bedre enn elbil. Men det var det jeg som sa, det må du si, og hun bare, ja vel. Ja vel. Lite visste hun at det skulle brukes mot. Helt til du... Jævlig, da. Han bare... Bare smiler. Så smilte. Det var en som skulle gå over utenfor. Og vi bare... Den personen angret. Åh, jævlig, da. Fy faen, den bilen her, altså. Det er helt sykt. Det er nesten rart det er lov å kjøre det på et vanlig førerkort. For det er så brutalt som det får blitt. Det er kjempegøy. Hvordan havner du? I Brom. Du, det er... Jeg skal prøve å ta kortversjonen. Det begynner jo alltid med at altså, jeg har alltid hatt stor lidenskap for bil. Og jeg er født med en pappa som er minst like bilgæren som meg. Så jeg har gått i bil hele oppveksten, drev med motorsport lenge og hatt mye bil. Og så studerte jeg TV-produksjon og journalistikk i Drammen et år. Som et andre år på den skolen så kunne du få muligheten til å være utplassert i en mediebedrift. Men da tenkte jeg sånn, nei, jeg skal ikke ha noe praksisplass. Jeg må få meg en ordentlig jobb og gjøre noe annet. Men så var det en kompis som pushet meg litt på det, at Mats, du er jo bilgal, nå søker du for moroskyld i Brom, og så bare ser du hvordan. Og etter litt nøling så gjorde jeg det, sendte en mail til Knut Skogstad, som er redaktør og sjef, og så fikk jeg faktisk et svar. Og når han svarte på den mailen der, da var jeg kanskje 18, da tenkte jeg at dæven, nå kan jeg ikke gi meg. Og det han først svarte er at takk for hyggelig søknad, bla bla bla, men vi har en travel hverdag, så jeg tror ikke vi har tid til å følge det opp, var han liksom svaret. Men igjen, når han først svarte meg, da ga jeg meg ikke. Så jeg kom da til slutt. Jeg kom på et intervju, og det gikk jo for så vidt greit, for da fikk jeg jo den praksisplassen. Det var helt rått. Og det begynte da med å være utplassert der i noen måneder. Og så begynte jeg å studere kommunikasjon ved siden av. Og i 2020, da feiret jeg litt, for da fikk jeg tilbud om fast jobb. Så jeg har jobbet fast nå i 3 år. Men vært i Brom-systemet som freelancejournalist siden 2015. Ja. Så det har vært et eventyr, altså. Det er utrolig takknemlig for alle opplevelsene jeg har fått der. Og ikke minst det morsomste er å møte folk. Ja, det kan jeg tenke meg. Ja, ja. Det er jo det jeg, på en måte, er drømmen med min jobb. For jeg har alltid vært glad i å møte mennesker, fortelle historier. Og når du kan kombinere det med både bil og kule mennesker, da er det komplett for min del. Kanskje første, jeg vet ikke, hva blir det da? Første den type video som jeg gjør du er med på da? Altså når du er med liksom en... Ja, jeg har aldri vært med YouTuber som meg da. YouTube-opplegg enda. Litt Mats Klemmetsen i Team Tyggegummi har gjort litt grann. Ja, ok. Men ikke på dette nivået her. Nei, det er gøy da. Veldig gøy. Nei, jeg kjenner meg igjen i opplevelser. Ja, når vi snakker opplevelser, hva... Ja, hva skal man si? Hva er det... Hvor skal man begynne? Jeg vet det har vært borti mye forskjellige, både godsaker og alt mulig. Hva er den beste da, eller morsomste bilmuligheten du har vært borti? Det er så vanskelig å svare på, fordi det kommer helt an på konteksten du er i, men jeg vil bare begynne kjapt med da, den første dagen min i Brom. Ja.
Da husker jeg vi skulle teste helt nye Audi Q7 e-tron, den dieselhybriden. Og da spurte sjefen min, da var jeg igjen, jeg dro jeg 17 natt, spurte sjefen, har du lyst til å ta med denne hjem og levere den til Audi i morgen? Wow, jeg skulle få kjøre en Q7. Det var, jeg husker jeg ringte pappa på vei hjem og ba, vet du hva jeg kjører nå? Audi Q7. Og så har det jo som sagt vært fantastiske opplevelser siden da, så nei, jeg vet ikke helt, men sånn på papiret så er det jo helt klart Bugatti Chiron, det er en sinnssyk opplevelse. Ja, det stemmer det. Jeg pleier å si det, mange spør hvordan er det drag og sånn som her, når du gir gass med den her, så kjenner du at du blir trøkt skikkelig tilbake i setet, ikke sant? Ja, stemmer, ja. Mens Chiron, det er så brutalt, så du kjennes mer ut som bilen graver deg gjennom asfalten. Nei! Du trøkte i ræva i stedet. Det er det eneste jeg klarer å beskrive, det brutale. Det hadde vært en bil som var gøy å kjenne følelse på, altså. Ja, og den var jeg jo og kjørte i Monaco hos Arne Fredeli hjemme hos han. Nei, så kult! Det var den bilen som var utstilt på Oslo Motorshow i 2017. Nei, var det det? Det var den røde. What? Den kjørte jeg i Monaco, da husker jeg Arne, han, det er ikke noe hemmelighet at han har mye penger. Han er god for noen milliarder. Ja, ja. Men da husker jeg han var stresset, han ba, du må passe på felgene, koster 2 millioner per. Det gir liksom muligheten til, hvor gammel var du da? 20 kanskje. Ja, ikke sant, 20-åring da. Ja. Så det er nok sånn igjen på papiret, men jeg har første møte med Audi R8 også, husker jeg var ekstremt, fordi jeg bor jo, familien min bor på Eidskog, det er det som heter Skotterud mot Kongsvinger. Og der har vi en fantastisk fin vei med bare svinger opp i zone. Og dette var i tillegg cabriolet-versjonen, og det var sommer og solnedgang, og kjørte den bilen alene der. Wow, skikkelig opplevelse. Det er sånne opplevelser du bare får bli med armen for også. Det er kjempegøy. Jeg gjorde et intervju med Trygve Slagsvold Vedum. Ja, det var det. Og da fikk vi lånt en gammel 240, for han gifta seg jo i en 240. Nei! Da var han i tillegg og er finansminister, og han dro den sladden foran PST, som satt på en parkeringsplass i en S-klasse. Og herregud! Grunnspruten sto mot den PST. Og da kjenner jeg sånn, nå er jeg glad jeg satt på her, for jeg tror han fikk høre det litt etterpå. Han ble litt grillet, for det var jo da bensinprisene var på sitt verste, 20 kroner literen, så da fikk han høre det da. Så det er veldig varierende, du kan gjøre alt fra sånne sprø ting og sladde grusen ned PST til å være i litt mer seriøse intervjusettinger. Ja, det er litt sånn som jeg holder på det, det kan komme til litt mer sånn konversielt, og så plutselig så er det bare, ja, nå skal vi begynne å kødde. Ja, ja, så som det. Neida. Så ille var det ikke. Jeg har opplevd verre. Så selvfølgelig, du nevnte det litt i sted, men å kjøre Lamborghini Urus med daværende statsminister Erna Solberg, det er også noe jeg aldri kommer til å glemme. Gøy opplevelse når du faktisk får gjort det med en politiker som er så høyt oppe. Ja, og jeg husker det at jeg hadde aldri trodd at hun skulle takke ja til det, for dette var midt i valgkampen i tillegg. Ja, kanskje hun, litt småstressa og så, ja. Det er liksom hun prioriterer debatten på NRK, og så satt hun av en time til å snakke om bil og sitte. Nei! Så det var veldig gøy, og veldig gøy å se at Erna faktisk er veldig bilinteressert. Hun synes jo det var kjempeartig, og hun avlyste i tillegg et møte etterpå, for hun ville ha en ekstra runde. Nei, så gøy! Altså, da var jeg skjerpet, fordi da fulgte det en BMW X5 Panzera PST bak oss. Ja, for å passe på. Og så satt i tillegg en dame fra PST i baksiden. Nei! Og enda så klarte jeg å kjøre feil, så de måtte jo slå på blålys og alt, for jeg måtte kjøre i motgående kjørefelt og alt. Jeg gleder meg til alle biler, det er det som er så morsomt. Jeg kan glede meg til å kjøre en ny Golf, fordi jeg mener det er viktig å representere hele bredden da. Det er ikke bare de drøyeste bilene, men å få et forhold til alle typer biler. Det er det som er fantastisk med Brom. Vi tester jo alt fra Polo til dette her da. Ja, det er faktisk helt brutalt av greiene her, altså. Nei, det er fantastisk. Du har litt... Hørte du tur? Ja, nå hørte jeg den! Hva i det helvete? Ja, det er skikkelig. Der går den! Nei, det høres nesten ut som en super. Ja, jeg skulle til å si det, sånn japsebil-brekk. Ja. Du er vel ikke så mye eldre enn meg, er du det? Jeg er 95-modell. 3 år eldre enn meg. Tenk på det. Jeg er 3 år eldre. Ja, det er ikke mer. Dæven. Fremtiden er enda lys. Altså, det er problemet med å jobbe i Brom, for tiden går alt for fort. Ja, hvorfor nå er det gøyeste her? Ja, fordi dagene bare flyr unna, så jeg er fortsatt single og 27. Det er ikke bra, vet du. Så jeg føler jeg må snart trykke på pause og liksom... Leve litt om. Få realiteten til det. Stemme om. Fy
kjør turbo. Faen det. Det som kult med den bilen her, jo varmere, jo mer lyd. Og det jo ofte omvendt. På cold start så det ofte mest spraking, men denne motsatt. Det ganske... Nå nærmer vi oss Texburger. Det vel på tide å ta litt lunsj. Klokka halv to. Klokka halv to. Det ikke bra. Her i Drom så spiser vi lunsj halv to. Nei, da. Der spiser vi når det passer. Ja. Så det også hvor mekanisk bilen her. Han bygger og jobber hele tiden med girkassa. Det synes jeg litt gøy. Jeg elsker å kjøre gamle biler da. Jeg elsker det analoge. Og den der mekaniske... Ja, det noe med det. Nei, helt riktig. Så ja, mekaniske følelser, det vel du for at det skal være manuell biler? Ja, på de rette bilene, men sånn min privatbil, det automat, for det vil jeg ha. Fordi å kjøre rundt og kuke i Oslo med manuell, det ikke så. Å, det kan jeg skrive ned på. Det har jeg gjort. Så i tillegg, den bilen jeg kjørte var ikke akkurat liten heller. Nei. 5 meter, nesten. Hva var det for noe? V70 er jo det er nesten 5 meter snart. V70 manuell? Ja. Du tar meg hver gang denne bilen her, altså. Det er ikke ofte folk klarer å ta meg på sånne ting der, altså. Altså, tro meg, jeg har vært med på ganske syke opplevelser. Men denne her tar kaka på meg, altså. Du må innrømme at det måtte Formel 1-teknologi. Ja, da tok du meg! Og så er det sånn, ja, skikkelig sånn leken. Ja. Wow. Nå skal jeg bare sende en melding til han neste mann. Nå skal vi se på godsaken. Altså, det er lov å si. Ja, men du, og det verste er at den vi skal se på, hvis jeg hadde satt meg i den, så hadde den bare kledd meg en gang. Så ille er det. Ja, og se at det er litt kø, men vi kan prøve da, se hvor langt vi kommer. Ja, men da dropper vi burger for... Folk glor uansett da når de står i den lange burgerkøen her. Men du vet at det er populært når det er kø midt på dagen her. Ja, altså, seriøst, de omsatte i fjor, så omsatte de for 26 millioner i burger. Ja, fy fader, altså. Kanskje det er det man skal begynne med? Ja. Nei, vi tenkte vi skulle gjøre det, men det tar for lang tid. Ja, vi har den til gode. Enda en grunn til å møtes igjen. Jeg liker det der unnskyldningene. Ja. Enda en god grunn. Så her er det stopp, ja. Ja, og nå er det rundt 5000 kroner eller noe, hvis ikke du stopper. Det er gris, ass. Du blir aldri vant til det skivet. Jeg ble helt stram i vasken. Der hørtes du litt ut som Geir Skau. Det er helt fantastisk. Det er så der, ja! Jeg kan ikke kjøre fortere, vet du. Amma ville se, nå begynner du å yppe og greier deg, vet du. Herregud, altså. Dette er en helt drøy bil, hvor du bare kastet i setet bakover. Det er helt tullete. Vi begynner å spotte her. Dine gutta der likte det, altså, i golfen der. Nå legger seg bak oss. Nei, det er mye tomler. Her sitter vi og lager Instagram, og så bare sitter du bare, tommel opp og kommer fra med telefonen. Nå var du nesten Jan-Erik Larsen. Du blir Jan-Erik Larsen fra gira. Ja, men du gjør det. Du blir sånn. Jeg har nå skjønt hvorfor han ler som han gjør, for det er bare konsekvens av adrenalin. Nå kommer han. Ja, nå er det bare å gjøre klart kameraet. Ja, klart. Så er det vi som filmer dem. Så er det nesten. Fy faen, altså. Ja, den var gira. Ja, det er bra. Jeg synes det er gøy med å dele engasjementet videre. Det er jo det jobben vår handler om. Da. Vi kommer oss til Lørenskog av alle steder, og jeg er jo egentlig fra området her, Rælingen. Kjente traktor for deg. Ja, det er kjent traktor. Sjekk her, ja. Her står elbilen og gløder i ladekontakten. Skal vi se om vi får parkere her, vi da. Ja, nå er jeg spent, altså. Ja, for du har ikke sett den før. Nei, ikke i real life, tror jeg. Nå har vi kommet oss til Bøttelåsten Lørenskog. Dette vil jeg si er en av de fineste Mercedes-behandlerne vi har i Norge. Du blir jo møtt med en CLA45 med en gang. Så solgt på. Allerede, det er gøy å se at man fortsatt selger litt fossilbiler, selv om det går i mest el. Det er sant nok. Men Joachim, her står overraskelsen. En av veldig få G63 4x4 annen. Du blir ganske liten ved siden av her. Det er så rått, og dette her er jo for første gang så får du jo, du har jo fått denne i den opphøyde versjonen tidligere, men det er første gang du får den i 63 AMG, og da har du jo en håndbygd V8-er på 4 liter under her, 585 hester, og så er jo hovedpoenget her er at hele understellet er jo bygd om, det er portalaksler, så midt under bilen så er det faktisk målt bakkeklaringen til 50 cm karbon her. Det er så mye detaljer, så her kunne jeg egentlig stått og snakket en halvtime. Og så står det SLS Black Series ved siden da. Det er ikke lov å ha dette samlet på et sted, det er jo helt galskap. Vi kommer til hovedstaden, her er det godsaker. Her har jeg også fått nøklene til bilen, så vi har fått lov til å starte denne bilen. Den er kundesolgt, så vi må ta det. Jeg digger den i løktene på denne G-Wagen her, altså. Skal jeg vise deg en sånn fun fact først, fordi ofte når du skal under en bil, så må du jo på bok.
Dette er en av få biler I verden du kan krype under. Hvor du kommer ut da, på å si? Det jo der, da. Og en sånn, sånn annen detalj. Sjekk hvor eksosen stikker ut. Det så gøy. Det må du ha, og det jo kjent fra G-klasse I lang tid. Mens vi her... Karbon overalt, da. Karbon på den vinga. Og hør da, I klassisk stil, når du låser opp en G-klasse. Ja, det jo det børseskuddet. Ja, fortsatt dørlyden, da. Karbon der, stige til å gå på taket. Karbon der, skinn. Og se hva som befinner seg under. Hvordan sier man det? Skisjebær? Skisjebær-tre? Åh, det lukter sånn. Det lukter jo regnskog. Dette jo utrydningstrua for lenge siden. Jeg fikk høre I stad, hvis du skulle kjøpt dette her og lagt på stuekalvet ditt, 40 000 per kvadrat. Så det dyrt. Og prisen? Ja. G-Wag-dørene. Ja. Mm. Dette en varebil, og den koster 4,1 millioner. De som kjøper en sånn bil, de bør egentlig ha en gardintrapp, for det jo så enormt høyt oppi. Åh, herregud, sjekk! Åh, dæven! Åh, sjekk ratt. Skal vi prøve å fire? Ja. Her det mer som jeg liker. Ja. Litt karbon. Ja, det fortsatt Alcantara, da. Men da den karbon på toppen og nede. Ja. Det noe med lukten her, altså. Jeg skal sette den I sport. Se, kilometerstand. Den har gått 43. Sånn fabrikk... Inni her det igjen vi snakket om lys og sånt. Ja. Så vidt jeg vet, så finnes det rundt 4-5 biler I Norge av den her, og den utsolgt til hele verden. Skal vi fyre, da? I motsetning til den bilen vi har kjørt hit, her hører du at det enda grøvere og dypere lyd. Hører du det? En liten detalj, du må filme. Ja, jeg så det. Speilet her jo kamera, fordi det jo bare digert reservehjul, så du har ikke sjanse til å se noen ting bakover. Så her det kamera som gjelder. Nei, dette helt rått. Du jo på hils med trailersjåføren når du kjører en bil. Ja, så høyt oppi, ja. Dette helt spinnvilt. Skikkelig så høyt han sitter, da. Ja. Nei, jeg skulle... Hvem hadde du valgt nå, hvis du kunne ta med deg denne eller SMS? Lett G-Wagen. Du hadde det, ja? Lett. Ja, jeg litt usikker, fuck. Men det fordi jeg kler sånne biler sånn her. Dette jo din nye film. Det jo Otters Media på høyeste nivå, på å si. Men sjekk også det som ikke da. Dette jo... SLS var jo AMG sin aller første bil de bygde fra bånda på fabrikken. Så dette jo en skikkelig legende, og en av veldig. Kjære gras. Det karbon overalt. Panseret, siden der, og til og med spoileren. Det karbon. Vi fikk høre også for moroskyld da, hva hvis du skulle kjøpt denne nå, sånn som han står, 10 millioner. 10 millioner. Dørene også går jo opp helt på denne her. Ja, det skikkelig måkevidde. Du sa at du hadde langt panser, unnskyld meg. Satan hvor langt egentlig det når du står og ser på det. Og motoren sitter jo helt tilbake her, akkurat som I SLR McLaren, så det jo egentlig en midtemotorbil. Så det jo mye fint dress. Det helt annerledes også. Jeg kjenner enn det her, ass. Jeg synes dette kanskje den mest ikoniske Mercedes-Watch-bilen gjennom tidene, da, hvis du gjerner det allerede. Fader, ass. Nei, det gøy, for jeg digger den der, ass. Gimme. Nei, jeg må si den overraskelsen der var bedre enn en burger på Tex, altså. Jeg ikke uenig I det. Det ganske... Fy faen! Jeg visste ikke at SLS-en stod der. Åja, det I tillegg, ja. Så overraskelse for både meg og deg, da. Ja, ja, ja. Det gjorde fredagen min, altså. Sørte jeg helt rått. Og hadde de to ved siden av hverandre, kontrasten blir jo ikke større. De to ikoniske bilene sammen. Fy faen, altså. Og den der G-Wagen nå, den har spekket opp. Fy faen! Nei, det gøy med lidenskap. Veldig, veldig gøy. Det så moro å se at det finnes folk som fortsatt kjøper gromme bensinbiler. En liten fun fact om V8-eren til AMG. Jeg tror nesten ikke på det fortsatt, men det sant. Skal få lov til å gjette først. Men når de tester disse motorene på fabrikken, så har de da motoren på full gass. I hvor lenge tror du de har motoren på full gass for å kvalitetssikre? Det et godt spørsmål. Bare gjett kjapt på det. Et minutt, jeg vet ikke. Nei, det ikke et minutt. Nei, ok. Full gass. Ja. Du klar? Ja. 24 døgn. Nei! Når den er på full gass. Nesten en måned på full gass I en benk.
Det er da det skal tilsvare egentlig hele motorens levetid. Det visste jeg ikke. Og da er hele blokka rødglønnet til slutt. Og så mye juling tåler den motoren her, så at du ligger og vaker på 6-7 tusen omregninger. Det er ingenting i forhold. Det er ikke noe å ha dårlig samvittighet for det, altså. Hva fader? Det er helt, jeg trodde først det var feil. Jeg tenkte 24 timer, det må det være. Ja, 24, eller 24 minutter, eller ja. Men det er 24 døgn. Det er ganske fint å kjøre på landevei da, bare kruse bortover, selv om veien her er litt sånn, som vi sier nede i Vestfold, tæla-hiv. Tæla-hiv, ja, det sier vi på Eidskog også. Det gjør det, ja. Nå er vi på vei inn mot Låsby. Er vi her? Ja, det var her. Ja, jeg har vært en gang før her. Mange som filmer TV-produksjoner. Sist jeg var her, så drev jeg kødda med en utevø som hadde heiseplan bak. Ja, ikke det var det faktisk her. Visste vi, jeg visste oppi der. Ja, det er dit. Nei, sist jeg var her, da var det utevø, nå var det skikkelig... Oh, nå er det ice-drift med Mats. Nei. Ikke begynn nå da, jeg skal ikke fri morgen. Det er sånn, det skal ingenting til før du får liksom en... Ikke en slepper bort. Så det var ikke en sånn kjempesleid heller, det var bare litt på gass. Også. Ja, det var bare en rolig justering av bilen. Ja, altså, herregud. Sånn tenker jeg. Så nå skal vi se hva som er under her. Man kan ikke kjøre en sånn bil uten å se hva som befinner seg under. Det er mekanik som sliter med det her også. Der, ja. Se her. Å fy! Her vet du. Her bor det. 639 her er det motorbyggeren som signerer hver eneste. Det som er morsomt fordi Aston Martin, de kjøper jo disse motorene til sine biler. Ja. Som DBX 707. Da bare bytter de mot den, så står det, i stedet for håndbygd by, så står det inspisert by, og så står det Aston Martin. Så AMG har bygd motoren, mens Aston Martin har liksom inspisert. Kult. Sånn ser ingeniørkunsten ut. Det er helt sykt, altså. Det har vært en morsom dag, da. Det har vært... Du ville være med. Det synes jeg har vært moro. Ja, veldig gøy. Så får vi se, da, om vi finner på en merespill. Han sier jo alltid at det er en god mulighet, for siden vi ikke gjorde det i dag, som vi gjør neste gang. Ja, vi har mange muligheter fremover. Blant annet god smak. Den bilen her har vært over all forventning. Og det som er sjukt, det er ikke tull i gang. Den vifta her kan risikere nå å gå ut kvelden. Fordi turboene er så varme. Ja, det er helt sykt, altså. Utrolig gøy. Takk for muligheten din her. Det var, måte, ja, han var helt spitt. Veldig hyggelig. Han har gledet seg mer enn meg. Han. Ja, jeg har det. Jeg har jo gledet meg også, da. Ja. Men, ja, om du vil se mer, som sagt, husk å kommentere, like og abonnere, og så husk å følge... Løperne går inn, da. Husk å følge Kjakan kjøl. Det er hyggelig, det. Følge Brom. Brom.no er det jo saker og tester ute hele året. Det er morsomme saker der også. Det har vi sett. Ja. Å, herregud, altså. Nei, det ble veldig gøy. Så, folkens. Berunde siste sekunden av den bilen her. Fy faen. Nei, vi snakker, ass.